Velkommen til dagens luke! Luke! Du hørte at jeg var slitsom her. Velkommen til dagens luke! Vi er høy på sjokolade. Høy på sjokolade, sukkerkick. Hvor kul er ikke den? Dritkul. Den er kul. Ja. Det er en sjokoladefontene. Skal jeg la den gå, eller? Ja, den bråker litt, men... Det er verdt det. Ja, jeg kan slå litt, da. Det var litt deilig. Ja, det var det. Men den er sykt kul. Den er fortsatt kul. Det er altså en sjokoladefontene, og akkurat i dag så finner du den, eller så får du den til nedsatt pris. Du kan bare klikke deg inn på bloggen, og så får du linken til produktet der. Og så skal vi selvfølgelig dele ut noen premier. Vi skal dele ut tre. Tre vinnere. Tre sånne her. Mm. En til hver av vinnerne. Tre vinnere. Tre vinnere. Som vi krøll på tunga. Ja. Tre vinnere. Vinne et sånt her polaroid-kamera hver. Mm. Og for å delta i den konkurransen så tenkte vi at vi skulle ha movie quotes. Eller et movie quote. Et movie quote. For en kjent julefilm. Ja. Jeg var spent. Jeg samler meg. Kom igjen, får se da. Trenger jeg ro. Du ser på meg. At det skal være så vanskelig. Jeg får prestasjonsangst. Ikke se på meg. Hør at du snakker ved siden av meg. Jeg skal, ja. Nei, ikke gjør det da. Nei, ikke gjør det. Det går fint. Jeg skal bare ikke le. I made my family disappear. Så kleint det. Det var så kleint det. Så grusomt. Hvilken kjent julefilm var det sitatet fra? Klarer du å svare på det, så kan du vinne et polaroid-kamera, One Step Flash, fra coolstuff.no. Bare legg igjen en kommentar under den videoen her på YouTube, og så er du med i trekningen. Ja, skriv svaret i kommentaren. Ja, svar i kommentarfeltet, sa jeg ikke det? Nei. Så legger jeg en kommentar. Og så må du følge kanalen min på YouTube her! Ha det! Ha det!